Hei, hei! Hei! Vi tenkte det var på tide med en liten update her fra Ja, præcis. oss. Ja, begynd du bare på den, Heidi. Skal jeg gjøre det? Ja, gør det. Vil ikke du... Nej, jeg tror, det er fint. Tror du det? Ja, det tror jeg. Men jeg synes det er unaturlig å sitte så tett. Hallo, du er gift? Ja, men det er bare... Nå er jo det mer en sånn proffvideo med... Men jeg vil gerne kendes ved dig. Så, okay, kør. Ja. Hei, hei! Vi tenkte det var på tide med en liten update fra oss i Menorah. Ja. Ja. Og fortelle litt hva som har skjedd. Nå sitter jo vi her i de nye lokalene våre. Ja. Fra forrige uke så har jeg begynt å jobbe her fullt sammen med det. Det var dejligt. Ja, det er koselig. Ja, det var det. Og vi har også fått en ansatt til med oss faktisk. Kan ikke du forklare hvem det er? Jo, hva han han skal gjøre? hedder Lars, og han arbejder med software i Menorah, så han er ved at bygge AI software tools, som vi skal bruge for at bygge pilotselskabet Solis. Ja. Og han er en skikkelig klok fyr, som er skikkelig god på alt det tekniske software. Det er Helt fascinerende. Ja. Så han er altså ansatt i Menorah. Som sagt, der skal vi jobbe med AI Solutions-plattformer. Ja. Og så skal jo det testes ut i pilotprosjektet for Solis, og der er du også godt på vei Ja, det er. med å begynne med produktutvikling. Hva står det der? Står der er egentlig bare, at først og fremmest, så må jeg jo lære mig rigtig meget om sollys. Vi må først finde ud af, hvad det er, vi egentlig skal udvikle, og der må vi forstå, hvad sollys faktisk er. Og det bruger jeg en frygtelig masse energi på akkurat nu, at lære mig en masse omkring sollysets energi og alle hvordan vi teknisk beskriver sollys. Og når vi har forstået det godt, så er det, jeg håber på, at vi kan udvikle et produkt, som så vil være i stand til at genskabe den oplevelse indendørs. Veldig spennende. Ja. Og så er jo tanken nå at dette kommer kanskje ta et lite års tid, at du driver med produktutvikling. Og parallelt med det så skal vi faktisk prøve oss på en YouTube-kanal i Solis, der vi skal undervise og skape content rundt sollys, og hva sollys faktisk er. Så det blir en litt sånn, en kanal som skal informere og være litt sånn før vi lanserer produkter. Så vi underviser om sollys, og parallelt så prøver vi å utvikle et sollysprodukt. Det er spennende. Og så har det skjedd noe spennende. Forrige uke her så kom boka ditt for salg i bokbutikk her lokalt på Moa Syd. Det var lidt mærkeligt. Ja, veldig gøy. Ja, det var det. Kan ikke du forklare litt bakgrunnen for at du har skrevet bok? Jo, jeg var jo en del jeg var så heldig at være sammen med en fantastisk team i Luminal og videre ind i Glarmox, så hele den rejse var jo en gave i form af en masse læring og gode oplevelser. Og mange af de oplevelser havde jeg ligesom lyst til at begynde at arkivere og skrive ned, når jeg indså, at det kapitel begyndte at lukke. Og alle de historier, jeg begyndte at skrive og så videre, det samlede sig lidt sammen til, at jeg bare tænkte en dag, jamen, hvorfor ikke bare skrive det som en bog? Og jeg blev opmuntret af flere til, at jamen, hvorfor ikke bare skrive en bog, når du først er i gang? Og så tænkte jeg bare, jamen, hvorfor ikke bare gøre det? Og så satte jeg mig ned og skrev en bog. Og nu er den udgivet. Ja, det var egentlig. Og det er egentlig mest, jeg har udgivet den for egentlig at fortælle en god historie. Ja. Så det er virkelig en fin og ærlig og sårbar bok. Og det synes du faktisk? Ja, jeg synes det. Jeg har jo vært så heldig å få oversette den til norsk, så jeg føler jo at det er kommet helt. Jeg har vært på innsiden av historien. Lige nu lyder det som om, at du bare siger en masse pæne ord, fordi du er min kone. Nei, jeg synes det er en spennende bok. Den er veldig fin. Altså, det er ikke bare om business og næringslivet, det er virkelig på en måte på det personlige planet. Og du byr ærlig og sårbart på det selv. Og det gør du også. Og det gjør jeg også til dels litt, i hvert fall. Så den kan som sagt kjøpes lokalt på Nordli Moa Syd. Og ellers så legger vi til ved linker som du kan bestille den på nett også. Køb den på Amazon som bogformat også, hvis man ønsker det. Ja, så vi legger ved linker hvis du ikke bor her i Ålesund og likevel har lyst til å kjøpe boka, så er det mange muligheter for det. Det er det. Ja. Skal vi si det var nok for den gangen her? Det tror jeg, vi skal si. Jeg tror, det var det. Nå må arbeidsdagen begynne. Yes, nu skal vi i gang. Nu skal vi i gang.